Hallo! Da har jeg kommet hjem fra første prøve, møtt danserne for første gang. Jeg er ganske bit og sliten, men jeg kan ikke vente med å fortelle dere hvem de er og hvor flotte disse menneskene er. Jeg lover dere at det kommer til å bli et sykt fyrverkeri på scenen. Check it out! Først ut er ingen annen enn Hot Foxy Mama, Maria. Hi, my name is Maria. At the dance of 2G, like really, and we're gonna dance at like MGP like 2012. It's gonna be so awesome. He's gonna love it. I'm actually gonna steal his show. Don't tell him. Gotta love it. Som danser nummer to har vi Jacob. Tjena, jag heter Jakob Silvise, jag är 21 år gammal och jag ska dansa bakom 2G. Det ska bli skitkul att göra det här och det är en riktigt, riktigt bra låt. Och det känns riktigt bra. Så vi ses snart. Nu kör vi! Yay! Tredje danser ut är ingen annan än Anne-Marit. Hej, jag är Anne-Marit. Danser jag koreograf med Lina Fri 2011. Siste danser savnet vi i dag på grunn av fly og dårlig vær. Men fortvil ei, for jeg kan vise deg litt av det som foregikk i dag. Selvfølgelig må jeg introdusere mesterhjernen bak alt dette. Verdenskjent koreograf og regissør som blant annet lagde Madcon sin Glow Dance fra i fjor. Ingen annen enn Mathias Karlsson. Hei, jeg heter Mathias, og jeg er regissør og koreograf for Melodi Grand Prix 2012. Og akkurat nå har jeg prøvd med fantastiske touching. Yay! Watch out! Så som dere ser kommer det til å bli dritfett, og jeg gleder meg sykt til å vise dere showet. Yes, jeg kommer til å holde dere posted som alltid. Vi ses!